Er dette et uvanlig syn? En jente som koser seg med et gresstrå? Er det en hest? Eller kanskje en prins? Hvis hun fikk velge, ville hun heller vært på fotballtrening? Eller ville hun leke med prinsen sin? Er det egentlig sånn at barn liker å leke? Ja, det er jeg ganske sikker på. Jeg har jo snakket med ganske mange barn om dette her med å leke, og da spesielt i skolefritidsordninger. Og alle de ungene som jeg intervjuer, da, de har jo sagt at det aller viktigste med tiden de har i skolefritidsordninger, for eksempel, det er at de får leke. Det er det ordet de bruker. Det viktigste er å leke. Og så er det en ting til de legger vekt på der, og det er at denne leken, den må foregå sammen med vennene sine. Hvis barn er så glad i å leke, hvorfor sier avisen at barn leker ikke lenger, barn klatrer ikke trær lenger, barn leker ikke i gata? Hvorfor det? Ja, det kan du si. Vet du, det er jo blitt slik at ungene lever i en hverdag som er så organisert. De går på skolen, etter skolen så går de på skolefritidsordninger, og så når de kommer hjem igjen så må de kanskje gjøre lekse, og så etterpå så må de kanskje haste av gårde til musikkøving eller til trening i idrettslag. Dersom vi passer på at barna da får tid og rom, altså til å være ute, uten at vi voksne hele tiden passer på dem, så vil de leke, og det gjør de også. Tror du SFO har erstattet gata? Ja, på mange måter så har den jo gjort det. Det viser seg at når ungene får tid for seg selv i skolefritidsordninga, så er de veldig aktive. De leker hele tiden. Nå de siste årene så har det vært en tendens til at voksne og de som bestemmer blant voksne vil bruke denne her tida i SFO mer målrettet. Vi vil at de skal bruke den til å gjøre lekse. Det kan høres veldig bra ut, og læring er jo bra, men jeg er veldig skeptisk til det på grunn av at det går utover den tiden ungene har hatt til fri leik.